Det er 16. mai 2012. Vi befinner oss i Linerudkollen. Vangt Oppidrett har sin årlige treningscamp her i Kollen. Her kommer vår rookie i Gateliga, Magnus Hoff, på vei opp. Først kommer Isak Myhre Hansen. Kjempebra, Isak. En dag igjen av russetida. Bra, Magnus. Ser pigg ut. Deilig. Herlig trøkk. Finn din egen rytme nå. Bra, André. Finn din egen fart, ikke prøv å stivne, gutta. Bra det. Bra, Markus. Bra, Fredrik. Da er vi i gang. Herlig, Robin. Bra, Preben. Herlig, Truls. Bra det. Hold i gang. Hold i gang. Kjøling i været. Bra, gutta. Herlig, Larsen. Bra, Seb. Hold i gang. Slipp noen forbi deg etter hvert. Bra det, Tim. Bra, William. Går det bra? Ja. Bra, Truls. Herlig, Ole. Er det greit? Bra. Ja. Ja. Dr. Hoff kommer her nå. Har kontroll på gruppa.